Halla! Roer her! Er du på utkikk etter en sånn her type alltid en smart-høyttaler som Sonos eller Bluesound? Det er gull! Men visste du at det finnes noe som er veldig mye bedre? La oss kalle det smart stereo. Og forresten, Bluesound er best! PowerNode og PowerNode Edge er kompakte smartforsterkere, som på mange vis er veldig like de her alltid en type høyttalerne. Bortsett fra én ting, de har ikke høyttalerne ferdig bygd inn. Men i stedet lar de her smartforsterkerne deg velge din egen hi-fi-høyttaler ut fra hvordan du vil at den skal se ut og høres ut. Små høyttalere som skal inn i møbelet ditt. Null stress. Høyttalere som skal henges på veggen, eller kanskje til og med i veggen. Vi fikser det. Eller selvfølgelig større gullstående hi-fi-høyttalere. Ikke noe problem. Sammenlignet med smart-høyttalere som for eksempel Sonos Era 100, så låt denne løsningen så vanvittig mye mer dynamisk, fyldig og med et stereoperspektiv som ikke kan sammenlignes med en Sonos Era 100. Og det er like enkelt å bruke som en smart-høyttaler. Og Bluesound er jo også et multiromsystem på lik linje med Sonos og Heos. Men en annen litt gøy ting med Bluesound er at de er også en god del tredjepartsprodukter. For eksempel produkter fra Dali eller NAD. Og du finner dette Bluesound-systemet i alt fra søte, små, alltid en type høyttalere til fullverdige high-end-forsterkere som NAD M33. Men la oss ta nærmere titt på Bluesound PowerNode Edge. Denne snertende lille forsterkeren har nok krefter til å gi svært god lyd i de aller fleste kompakte hi-fi-høyttalere. For denne lille saken, den trenger bare strøm og to høyttalerkabler, så den klarte å spille trådløst fra Spotify, Tidal, AirPlay, Bluetooth, blåtegn og mye mer. En annen stor fordel med denne over de her smart-høyttalerne er at den har HDMI ARC, så da kan du koble den til TV-en din og bruke den som en lydplanke. Se bort ifra at det låter jævlig mye bedre enn en lydplanke. Og dersom den skal kobles til en eldre TV, eller kanskje til og med en platespiller, så har den en optisk slash analog inngang. Og liker du å se på film, så liker du selvfølgelig trøkk. Og Bluesound har en egen trådløs subwoofer som kan kobles til. Og den har en subwoofer-utgang, så du kan i teorien koble på hvilken som helst tredjepart subwoofer. Smekker godt! Og sammen med denne PowerNode Edge smartforsterkeren, så anbefaler vi ofte et par Dali Oberon-høyttalere. Da får du en veldig fyldig, klar lyd som ikke koster skjorta. Og skulle du ønske noen høyttalere som har enda flere detaljer og et større stereoperspektiv, så ville jeg ha sett litt nærmere på 707 S3 fra Barrison Wilkins. Men det blir litt urettferdig å bare snakke om PowerNode Edge, så derfor må vi snakke litt om storebroren PowerNode. Den er dobbelt så kraftig, derfor er den også egnet til å drive større og tyngre høyttalere. Den gjør samme HDMI og RC-tilkoblinger som lillebroren. Men en stor oppgradering på herren er at du har også surround-mulighet. Kan du for eksempel smekke opp et par Bluesound Pulse Flex 2i som trådløse bakhøyttalere? Eller du kan velge å bruke en PowerNode eller PowerNode Edge til å drive et par hi-fi bakhøyttalere. Og kobler du det da sammen med en subwoofer, så har du et fullverdig 4.1 surround-system. PowerNoden har også to optisk slash analog innganger. Den har en dedikert hodetelefonforsterker på fremsiden. Og selvfølgelig så har den subwoofer-utgangen. Og noen høyttalere som er gode å anbefale med PowerNoden, er selvfølgelig de her Bowers & Wilkins 707 S3 høyttalere, eller modellen over 706 S3. Og selvfølgelig så låt Dali Opticon 2, eller til og med Dali Opticon 6 MK2, som er et par ganske store gullstående høyttalere, fantastisk fett på PowerNode. Det er egne hemmeligheter at smartsystemer som dette er noe av det vi selger mest, og det er ganske enkelt å forstå hvorfor. Det låt utrolig godt, det er veldig enkelt å bruke, og det er også veldig prisvennlig. What's not to like? Og skulle du nå ikke være overbevist etter denne videoen, så anbefaler jeg virkelig at du tar deg en tur ned til din nærmeste hi-fi-klubben-butikk og prøver ut systemet selv. Bor du for langt unna en butikk, så har vi 60 dagers åpent kjøp. Snakkes!